I dag vi på Glåmos. På garn og Trolf og Kjersti Knudsen. Nei, det så lykkelig for å få kjøpt seg en sånn. Det så fin i fargen også. Ja, vi lykkelige her. Så glad for å få. Ja, stakkars Ludvig. Hva som foregår her i dag? Det vi fikk en god idé for en stund tilbake. Vi hadde en rydding på låven. Og da fant vi at vi har så vanvittig mange ting, at her må vi ordne en loveloppis. Så kanskje at noen som har bruk for ting og tang kan komme her og kjøpe. Dere må ta en avgjørelse selv nå. Det må du gjøre. Og nå bestemte vi det ganske fort da, at vi har ikke noe bruk for pengene selv, så vi gir alle inntektene til salget til aktiv barnehjelp. Men hvorfor velger dere å gjøre akkurat det? Å gi bort pengene og selge dere her? Det er som de sier at de har det som de klarer seg, og da kan heller andre få nytte av dem inntekt. Og støtte en god sak. Og så det høres noe ut som det litt artig også da. Kjempeartig, de har jo holdt på å styre her i ukesvis. Ja, vi kom opp over noen første helga og har vært med å hjelpe til litt i går og i dag, men de har holdt på en stund. Vi styret litt og rydda og ordnet utstillingene og sånne, vet du. Men det var kjempeartig at det kom så mye folk. Det var egentlig over all forventning at det skulle komme så mange. Ja, har dere noen oversikt over hvor mange som har vært innom? Nei, det er ikke, men det telte noen biler i sted. Det var over 20 biler innom i hvert fall. Over 20 biler, det er sikkert kanskje langt bort i 100 personer med smått og stort i løpet av dagen. Så det er veldig, veldig bra. Hvordan ligger det med inntekter til den veledige organisasjonen? Får det mye? Ja, vi prøver ikke å overprise ting. Bare vi er veldig glad for at folk kjøper. Hvis det at vi setter for høye priser, så vil ikke de kjøpe. Men alt i alt så vil det nok bli en del tusenlapper på den organisasjonen. Ja. Det blir det. Vi har ingen oversikt enda. Men det skjer det forsyns både stoler og kjøleskap og litt større ting dere må bære ut dere? Ja, vi må det, vet du. Selvfølgelig. Vi stiller musklene til disposisjon, og vi bærer ut og satt på henger og bak i bil og det som er. Så full service? Full service. Vi kjører ikke til Os, men vi bærer i tilhengeren. Ja. Ja, så har vi kaffe og vafler, da, vet du. Mange som forsyner seg godt av det og har hatt veldig bra salg av det. Jeg tror folk koser seg og bruker tida. Der å prate og treffe gamle kjente og ta en kaffesøp og sånn. Så det er veldig hyggelig. Loppisen fortsetter i morgen på søndag, mila 12 og 4. På Glåmos naturligvis. Takk for besøket! Jeg finner alltid en sånn dag.